Vi må snakke om overgangsalderen. Alle opplever den, selv om den vil oppleves ulikt. Jo mer du vet, jo bedre vil du håndtere situasjonen du kommer i, basert på kunnskap og ikke på myter og feilaktige forestillinger. Overgangsalderen kommer hos de aller fleste mellom 45 og 55 års alder. Da har våre eggstokker arbeidet godt lenge, men nå begynner de å slite med å lage nok østrogen. Vanligvis oppleves starten av overgangsalderen gjennom at menstruasjonene blir uregelmessig, og mange får hetetokter, spesielt om natten. Noen kan i begynnende overgangsalder bemerke at de blir litt mer energiløse, litt mer glemsomme, sover dårlig om natten, blir triste, og kanskje bekymrer seg mer for ting som man tidligere ikke har bekymret seg så mye for. En naturlig endring er også at slimhinnene i skjeden blir tørre og såre, og kan skape utfordringer ved samleie. I gamle dager så mente man at overgangsalderen varte fra 1 til 3 år. I dag mener man at den heller varer fra 3 til 5 år, og hos noen kanskje så lenge som opp til 10 år. Noen få vil være plaget av hetetokter resten av livet. Vi har visst lenge at østrogener hjelper mot hetetokter. Nyere forskning viser at kvinner mellom 50 og 60 års alder, som starter på østrogener i forbindelse med egen overgangsalder, har lavere sykelighet enn kvinner som ikke går på østrogener. Dette er basert på kunnskap fra WHI-studien som ble gjennomført i USA på tidlig 90-tall. Meningen med studien var å finne ut om østrogen hjelper på hjerte- og karsykdom. Men i forbindelse med denne studien så ga man et uheldig østrogen- og gestagenpreparat til alt for gamle kvinner. Det er nå enighet om at østrogen er en god ting, gitt til riktig pasient, i riktig form, på riktig tidspunkt i livet. Etter en gjennomgang av den samme studien, så har man forstått at om man gir østrogen i plaster eller sprayform til kvinner som ikke har vært mer enn 10 år i overgangsalderen, så har østrogen en sykdomsforebyggende effekt. Gitt på riktig måte, så beskytter østrogen mot hjerte- og karsykdom, mot benskjørhet, reduserer risikoen for tykktarmskreft og reduserer risikoen for sukkersyke. I tillegg har østrogen en leddbeskyttende effekt og en hjerne- og nervebeskyttende effekt. Man har forstått at kvinner som har gått på østrogen i forbindelse med egen overgangsalder har mindre demens og mindre Alzheimer enn kvinner som ikke har gått på østrogener. Det er mer kjent at østrogen har en god effekt på slimhinnene i skjeden, sånn at samleie ikke skal føles tørt og sårt. Videre har hormonet god effekt på humør og søvn. Det tar bort hetetokter, og i tillegg er det en bonuseffekt på hud og hår. Så i dag er det enighet om at østrogener er en god ting, gitt i riktig form, til riktig pasient, på riktig tidspunkt i livet. Så nå vet du, overgangsalderen trenger faktisk ikke å bli så ille. Det viktige er at du vet hva som skjer, at du bestemmer deg for hva du ønsker, og at du tar kontakt med gynekologen din for videre hjelp og veiledning. For det er faktisk hjelp å få. God overgangsalder!